er forfatter, og det kan vekke latter hos den som uten vingling i tredemølla trør. En stilling i kommunen gir trygghet i lagunen, mens visedikteren lever, ja, lever til han dør. Det kunne vært godt å ha et levebrød og hente seg en lønningspåse full. Nå kan jeg bare håpe at mitt reddikfrø kjem opp alt før jeg sjøl er lagt i mull. Og ringer en forening i aller beste mening og spør om jeg kan komme og synge hei og hå. Da har de ingen penger, men kan jeg holde strenger, så skal det bli bevæpning med kaffe etterpå. Det kunne vært godt å ha et levebrød og hente seg en lønningspåse full. Nå kan jeg bare håpe at mitt reddikfrø kjem opp alt før jeg sjøl er lagt i mull. Og står jeg på en scene for kømmin og lene, og slår han gærne toner og piner min gitar, da spør de hva jeg driver med og berger hem og lime, og jeg er humoristisk og gir et ærlig svar. Det kunne vært godt å ha et levebrød og hente seg en lønningspåse full. Nå kan jeg bare håpe at mitt reddikfrø kjem opp alt før jeg sjøl er lagt i mull. En venn det har jeg fått meg, som en gang har forstått meg, men ingen kan bebreides at mangt må seia klek. Nå vil jeg ikke sjå meg, i går da gikk jeg fra meg, og jeg takker for et omkved hun ga meg før jeg gikk. Det kunne vært godt å ha et levebrød og hente seg en lønningspåse full. Nå kan jeg bare håpe at mitt reddikfrø kjem opp alt før jeg sjøl er lagt i mull.